Her skal de lære av Knut hvordan man kan feste og lære samtidig. Nå er part i gang. Vi kruser rundt i buss. Det går også an å lære noe som russ. Vi kjøler pilsen ned i en bøtte med vann. Men bare husk på det at Arkimedes lov er sann. Opprikskraften er like stor som vekten som legeme presser bort. Yes, da kjører vi. Ok, jeg er Knut Nærum, forfatter, smarting, ledemann. Russetiden er tid for fest og moro, men det går også an å ta vare på intellektet samtidig som man drukner det hjemme. Vi kjører på. Vi skriver på boka, pikkfer på far. Skriv heller noe smart, så blir jeg i avhånd. Nei, det er jo noe en dør du sagt. Overhovedet ikke, kunnskap er makt. Drikker pils og bester eller dan. Der besøl er fra Kazakstan. Jeg tar meg heller en sabokka shot. Alkohol er brennbart, er ikke det rom? Fy faen. Vi skapper landstre, helt til Stavanger. Da kan du lese Terje Vigen 50 ganger. For kork i lue. Vi drikker kassa. Da kan du skrive formler opp ned på flaska. Ligger og slaper. Hei, hva er det av? En sak om hva som skjer i Nordkorea. Kom igjen. Jeg danser naken. Jeg danser naken. Skal ikke du klippe inn her, Arne? Nei, akkurat dette er greit skurring. Hva er det du vil egentlig? Jeg vil bare lære deg om fysikk og kjemi og Galileo Galilei. Vi vil høre på musikk. Prøv å få pul. Men å drive med fysikk kan jo også være kult. Ja, å satse alt på humanistiske fag var kanskje ikke noe sjakktrekk. Døden derimot er et langt og kjedelig nakkspill. Man har som kjent ikke mer moro enn man lager selv, så for å illustrere. Nei, Knut, drit deg, vant du gjerne her. Ingen.